Leksjon 1. Natur og eventyr. Jeg har vært på camping et par ganger. Det er så forfriskende å være i naturen. Camping gir en følelse av eventyr, gjør det ikke? Det gjør det absolutt. Jeg nyter roen i skogen. Lydene fra naturen er beroligende. Fugler som kvitrer og blader som rasler er herlige. Faktisk. Og å lage mat over et bål føles magisk. Jeg er enig. Hva er din favoritt-campingmat? Jeg elsker å steke marshmallows til smores. De er en klassiker. Smores er himmelske. Jeg liker også å lage grønnsaksspyd. Det høres deilig ut. La oss nyte en campingtur. Leksjon 2. Shoppingsuksess. Jeg handlet tidligere i uka. Det sparte meg tid. Det høres effektivt ut. Hva kjøpte du? Jeg skaffet meg alt det viktigste for uken. Det føltes givende. Jeg foretrekker å handle tidlig også. Det er mindre overfylt, er det ikke? Nøyaktig. Jeg liker ikke å kjempe mot folkemengdene. Og prisene kan øke etter hvert som uken skrider frem. Det er veldig sant. Jeg liker å finne gode tilbud. Rabatter er alltid en hyggelig overraskelse. Jeg fant til og med noen friske grønnsaker på salg. Leksjon 3. Kunstneriske uttrykk. Før du vurderer å stille ut, er jeg sikker på at maleriene dine er fantastiske. Takk skal du ha. Jeg har jobbet hardt med dem. Hva om folk ikke liker dem? Det er naturlig å være nervøs, men hver kunstner har en unik stemme. Det er sant. Jeg må huske at ikke alle vil sette pris på stilen min. Nøyaktig. Kunst er subjektiv, og individualitet er verdifull. Jeg vil gjerne vise frem arbeidet mitt i et lokalt galleri. Det er en fantastisk plan. Utstillinger kan gi mye eksponering. Ja, jeg håper å få kontakt med andre artister også. Samarbeid fører ofte til spennende muligheter. Leksjon 4. Omfavne innovasjon. Det er behov for kontinuerlig innovasjon på alle områder. Jeg er enig. Innovasjon holder ting friskt og spennende. Men det kan også være overveldende. Hvordan takler du det? Ved å omfavne utfordringer føler jeg meg motivert til å tenke kreativt. Det er et utmerket tankesett. Utfordringer fører ofte til vekst. Å søke inspirasjon fra forskjellige kilder tenner ideer. Hvilke kilder inspirerer deg mest? Jeg liker å utforske kunst og reise. Ulike kulturer gir rike perspektiver. Å reise åpner tankene, gjør det ikke? Erfaringene er uvurderlige. Leksjon 5. En natt med moro. Jeg skal på fest i morgen kveld. Vil du komme? Det høres ut som en eksplosjon. Jeg vil gjerne være med. Fantastisk! Det blir en morsom sammenkomst med gamle venner. Hvem andre vil være der? Mange kjente ansikter. Det er alltid flott å ta igjen. Jeg er enig. Hvilke aktiviteter planlegger du for kvelden? Vi har planlagt spill og dans. Det blir livlig. Dans høres herlig ut. Jeg kan ikke motstå et godt dansegulv. Nøyaktig. Musikk løfter alltid stemningen på en fest. Leksjon 6. Kulturelt mangfold. Indianere hadde veldig forskjellige kulturer og forskjellige måter å tjene til livets opphold. Absolutt. Rikdommen i tradisjonene deres er fascinerende.
Det er interessant å observere deres unike skikker. Ja, hver region har forskjellige praksiser og språk. Og maten deres er fantastisk mangfoldig. Det gjenspeiler kulturell identitet. Jeg elsker indisk mat. Krydderne er utrolig smakfulle. Har du noen gang prøvd å lage indiske retter? Jeg har. Det var en herlig opplevelse, men litt utfordrende. Matlaging kan ofte være et kreativt eventyr. Leksjon 7. Perspektivets kraft. Jeg skal ikke beskrive dem fordi jeg synes det er overveldende. Ja, noen ganger er det nok å forstå essensen uten detaljer. Nettopp. Å gå inn i for mye detaljer kan vende folk bort fra emnet. Jeg er helt enig. Å holde det enkelt kan vekke interesse. Nøyaktig. Hvilket tema refererer du til, hvis jeg får spørre? Jeg vurderte å diskutere forskjellige kunstbevegelser. Interessant. Det er et stort tema å takle. Ja, forenkling av informasjonen vil hjelpe andre å engasjere seg mer. Å utnytte grafikk kan også forbedre forståelsen, tror du ikke? Leksjon 8. Ideelle måneder. November til mars er ideelle måneder for reise, tror du ikke? Disse månedene kan være perfekte, spesielt for vinteraktiviteter. Godt å vite. Bør jeg bekymre meg for det kalde været? Litt, men riktige klær kan gjøre det hyggelig. Du har rett. Jeg burde investere i en varm jakke da. Definitivt. Et koselig skjerf kan også gjøre en forskjell. Jeg antar at jeg må være fasjonabel og varm. Absolutt. Du kan til og med stylag kreativt. Noen spesifikke steder du vil anbefale å besøke? Leksjon 9. Håndtering av krydder. Hva med å håndtere ekstremt varme retter? Jeg er en krydderelsker. Jeg liker å legge varm saus til alt. Det er modig. Har du noen gang hatt en rett som var for krydret? Ja, en gang undervurderte jeg en curry. Det var brennende. Hvordan overlevde du det måltidet? Jeg drakk 1 liter melk etterpå. Det var intenst. Melk er et godt valg. Jeg pleier å strekke meg etter yoghurt. Det fungerer også. Liker du å lage krydrede retter? Jeg gjør! Jeg elsker å eksperimentere med forskjellige chilipepper. Leksjon 10. Hytte i skogen. Hva med en koselig hytte i skogen for vår neste ferie? Det høres perfekt ut. En fredelig og avslappende flukt. Tenk deg den vakre naturen og frisk luft. Jeg kan allerede forestille meg det. Hvilke aktiviteter ville vi gjøre? Fotturer om dagen og bål om natten. Det høres nydelig ut. Jeg vil like å steke marshmallows. Og fortelle spøkelseshistorier for å holde ting spennende. Spøkelseshistorier gjør alt mer spennende. Nøyaktig. Hva syns du vi skal ta med? Leksjon 11. Reflekterende minner. Mine første lærere var mobbene som marsjerte nedover fjerne boulevarder. Det høres ganske poetisk ut. Hva mener du med det? De lærte meg motstandskraft og betalte for blodet mitt med sine kamper. Det må ha vært litt av en opplevelse for deg. Absolutt. Jeg lærte å sette pris på frihet og fred. Hvordan har disse opplevelsene formet deg i dag? De innpodet en dyp følelse av takknemlighet i meg.
Det er mektig. Vekst kommer ofte fra kamp. Ja, det er viktig å reflektere over våre reiser. Leksjon 12. Forløpstid. Hvilke spill liker du å fordrive tiden? Det høres morsomt ut. Jeg liker trivia-quizer mest. Hadde du nok til en utfordring? Jeg tror det. La oss se hvem som vet mer tilfeldige fakta. Jeg er klar for det. Forbered deg på å bli overrasket over min kunnskap. Og det skal jeg. Men vær klar for overraskelsene mine også. Utfordring akseptert. Jeg elsker en god konkurranse. Det vil være en morsom måte å lære noe nytt på. Ja, la oss komme i gang. Leksjon 13. Damrefleksjonene. Ender bak dammen skaper en nydelig scene. Ja, og det er en stor glassaktig vegg som gjenspeiler hele naturen. Det er et vakkert bilde, ikke sant? Absolutt. Jeg liker å fange naturens skjønnhet. Refleksjonene gir bildene et kunstnerisk preg. Det gjør de absolutt. Har du noen gang prøvd å male det? Ikke ennå, men jeg vil gjerne. Kunst og natur er perfekt sammen. Jeg er enig. Kanskje vi kan ha en malerdag der. Det høres herlig ut. Naturen inspirerer kreativitet. Leksjon 14. Den gamle skogen. En gammel skog som vokste over tusenvis av år er tapt for alltid. Det er hjerteskjærende. Hva skjedde med den? Menneskelige aktiviteter har tatt en toll på så mange naturlige underverker. Det er trist å miste en slik gammel skjønnhet. Det er det virkelig. Vi må verne om og beskytte det som gjenstår. Hva kan vi gjøre for å redde skogene? Bevissthet og fortalervirksomhet er nøkkelen. Jeg er helt enig. Hver liten innsats teller. Sammen kan vi utgjøre en stor forskjell. Leksjon 15. Geniale design. Mye oppfinnsomhet har gått inn i å lage noen av disse gruvene. Faktisk. Mange er designet for å fange en uforsiktig overtreder. Disse vanskelige designene kan være ganske bedragende. Har du lest om noen bemerkelsesverdige funn? Ja! Noen av disse gjenstandene er fascinerende. Hva fascinerer deg mest? Hvordan tidligere sivilisasjoner skapte slike komplekse strukturer. Det er imponerende. Menneskelig kreativitet kjenner ingen grenser. Hver oppdagelse forteller en historie fra lenge siden. Leksjon 16. Nærmeste minibank. For å finne nærmeste minibank, følg meg. Jeg tror det er en minibank i lobbyen. Rett utenfor hovedinngangen, ikke sant? Ja, det skal være lett å få tilgang til. Flott! Jeg må ta ut litt penger før turen. God idé. Har du sjekket om kortet ditt fungerer internasjonalt? Ja, jeg sørget for at den aktivert for utenlandsk bruk. Det er klokt. Det unngår overraskelser senere. Nøyaktig. La oss komme til minibanken. Leksjon 17. Sangtalent. Visste du at hun har en utrolig rekkevidde på 4 oktaver? Det er imponerende. Hvordan utviklet hun et slikt talent? Hun byttet snart etternavn til Andrews. Etter Stefan, antar jeg? Ja!
Det ser ut til at familien hennes spilte en rolle i karrieren Familiestøtte hennes. kan utgjøre en betydelig forskjell. Det kan det virkelig. Har du hørt henne synge? Det har jeg ikke, men jeg vil gjerne. Du burde. Stemmen hennes er fengslende. Leksjon 18. Mot og verdighet. Vår nasjons storslåtte historie om mot er inspirerende. Faktisk, det gjenspeiler vår enkle drøm om verdighet. Det er fascinerende hvordan historien former vår identitet. Det er sant. Vi er imidlertid ikke forfatterne av historien. Nøyaktig. Vi arver fortellinger fra de før oss. Disse fortellingene gir verdifulle leksjoner, gjør de ikke? De fremhever faktisk viktigheten av utholdenhet. Hvilken del av historien resonerer mest hos deg? Øyeblikkene da folk sto sammen mot motgang. Leksjon 19. Finne riktig størrelse. Greit, jeg skal sørge for å finne riktig størrelse for deg. Takk skal du ha. Er det noe annet jeg bør vurdere? Kanskje sjekk returpolitikken. Det er alltid klokt. Det er et godt poeng. Jeg vil ikke ha noen overraskelser. Vurder også stofftypen for komfort. Ja, jeg foretrekker pustende materialer, spesielt om sommeren. Det gir mening. Komfort er nøkkelen til valg av garderobe. Jeg er enig. Skal vi dra til butikken snart? Absolutt. Jeg gleder meg til å finne den perfekte passformen. Leksjon 20. Tid og divisjon. Han sa at det er galt å kaste bort den dyrebare gaven av tid. Det er en dyp uttalelse. Hva tror du han mente? Han refererer sannsynligvis til å unngå konflikt og negativitet. Veldig sant. Divisjon distraherer oss bare fra fremgang. Å fokusere på enhet hjelper oss å jobbe mot kollektive mål. Det gir mening. Harmoni fremmer kreativitet og samarbeid. Faktisk, vi bør lære å sette pris på tiden vi har. Hvordan foreslår du at vi fremmer denne tankegangen? Å delta i åpne dialoger kan være en start. Leksjon 21. Matlaging sammen. Å hjelpe på kjøkkenet kan være en morsom måte å kontrollere hva du spiser. Har du prøvd å lage mat mer hjemme? Ja. Det er ganske hyggelig å tilberede måltider sammen. Det blir mer enn bare matlaging. Det er en bindende opplevelse. Nøyaktig. I tillegg kan du eksperimentere med smaker. Jeg elsker den ideen. Hva er din favorittrett å lage? Jeg liker å lage pasta. Det gir mulighet for kreativitet. Det høres deilig ut. Jeg vil gjerne bli med deg neste gang. Vær så snill å gjøre det. Matlaging er alltid bedre med selskap. Leksjon 22. Oppløsningsprosess. Oppløsningsprosessen kan være ganske opplysende. Det er et rettferdig forslag. Det vil beskytte alles interesser. Nøyaktig. Alle fortjener en mulighet til å gi uttrykk for bekymring. Hvordan sikrer vi at alle perspektiver blir hørt? Kanskje ved å holde åpne møter der alle kan delta. Det er en flott plan. Inkludering fører til bedre resultater. Avtalt. Det er viktig for et sunt samfunn. Gleder meg til å se hvordan dette utvikler seg. Meg også. Positive endringer er alltid velkomne. Leksjon 23. Utsikt over den gamle himmelen. Planetarier kan vise hvordan eldgamle mennesker så på himmelen. Det er spennende.
Hvilken innsikt kan vi få av det? Det gjenspeiler deres forståelse av universet. Fascinerende. Hvordan tolket de himmelske hendelser? De skapte ofte historier rundt seg. Disse historiene må være rike på kultur og historie. Ja, de gir dybde til vår forståelse av fortiden. Se for deg hyrder som bor under himmelen hver natt. De må ha hatt en dyp forbindelse til stjernene. Leksjon 24. Øve på å snakke. Flott idé! Hva med å øve på å snakke sammen? Jeg ble med i språkutvekslingsgrupper for å forbedre meg. Det er en utmerket strategi. Jeg har hørt at de er ganske effektive. Det er de. Å engasjere seg med morsmålstalere er uvurderlig. Har du fått noen venner gjennom disse gruppene? Ja, mange. Det er hyggelig og lærerikt. Jeg bør også vurdere å bli med i en gruppe. Du vil ha nytte av det? Vi kan øve sammen. Det høres herlig ut. Jeg gleder meg til det. Leksjon 25. Hardt arbeid og resultater. Og se resultatene vi absolutt ønsker. La oss fortsette det harde arbeidet sammen. Konsistens er avgjørende for å nå våre mål. Jeg er helt enig. Å være motivert er nøkkelen. Hvordan holder du deg motivert i tøffe tider? Jeg minner meg selv om fremgangen jeg har gjort. Det er et flott perspektiv. Positivitet gir drivstoff til bestemmelse. Faktisk, jeg ser frem til våre fremtidige suksesser. Sammen kan vi oppnå alt vi setter tankene våre på. Leksjon 26. Motespenning. Har du sett den nye kolleksjonen som nettopp kom? Ja, det er helt fantastisk. Jeg ble overrasket. Vil du se det sammen? Jeg ville elske det. Shopping er alltid morsommere med selskap. Det er det sikkert. Hvilke elementer fanget blikket ditt? Kjolene! Fargene er så levende og livlige. Jeg la merke til dem også. De virker perfekte for en vårtur. Nøyaktig. Jeg ser for meg å ha på meg en på en hagefest. Det høres herlig ut. Skal vi gjøre det til en dag ute? Leksjon 27. Naturens skatter. Visste du at det meste av biologisk mangfold på jorden er konsentrert i 7 parker? Virkelig? Hvor ligger disse parkene? De er i de kanadiske Rocky Mountains. Det høres utrolig ut. Naturen må være fantastisk. Det er det virkelig. Hver park har unike økosystemer. Jeg vil gjerne vandre gjennom en slik uberørt natur. Fotturer ville være en fin måte å utforske. Vi må ta bilder for å fange skjønnheten. Definitivt. Naturen fortjener å bli dokumentert og delt. Leksjon 28. Opplæring for rettshåndhevelse. For å være politimann trenger du mye trening. Jeg ser for meg at det er avgjørende for sikkerhet og effektivitet. Det er spesielt viktig å kunne takle situasjoner med høyt stress. Ja! Offiserer møter mange utfordringer daglig. Syns du treningen er tilstrekkelig? Jeg håper det. Virkelige scenarier kan være uforutsigbare. Simuleringstrening kan være nyttig for forberedelser. Det vil absolutt bygge tillit til deres ferdigheter. Avtalt. Samfunnsstøtte er også viktig for politiet. Leksjon 29. Støtte lokalt. Det er perfekt.
Jeg foretrekker også lokale råvarer. Det er alltid bedre å støtte lokale bønder. Ja, fersk og økologisk er veien å gå. Det reduserer også miljøpåvirkningen. Hvert kjøp er et valg for samfunnet. Dini, Jeg har det bra å vite at pengene mine hjelper den lokale økonomien. har du besøkt noen lokale bondemarkeder nylig? Jeg dro sist søndag. Tomatene var fantastiske. Jeg er misunnelig. Friske tomater gjør måltidene deilige. Leksjon 30. Trinn til suksess. Det høres fantastisk ut. Hvilke skritt tar du for å oppnå det? Jeg har skissert en plan og satt spesifikke mål. Mål er avgjørende for å holde fokus. Nøyaktig. Jeg holder meg også ansvarlig med en journal. En journal høres nyttig ut. Jeg burde prøve det også. Det hjelper til med å spore fremgang og reflektere over prestasjoner. Jeg glemmer ofte prestasjonene mine uten påminnelser. Refleksjon er viktig for å gjenkjenne vekst. Det er det virkelig. Jeg gleder meg til å høre om reisen din. Leksjon 31. Pleietrender for menn. De siste årene har mange menn også blitt bekymret for deres fysiske utseende. Det er sant. Menn tar pleie på alvor nå. For eksempel får noen menn til og med hudpleierutiner. Ja! Det er fantastisk å se. Hudpleie er for alle. Jeg tror det gjenspeiler en bredere forståelse av egenomsorg. Absolutt. Det viser at de bryr seg om helse og velvære. Har du lagt merke til noen morsomme trender i det siste? Noen menn bruker til og med ansiktsmasker under spillkvelder. Det kan føre til noen morsomme øyeblikk. Leksjon 32. Sportssystem. Landet er oversvømmet med sitt profesjonelle idrettssystem. Ja, det virker som sport dominerer kulturen her. Av en eller annen grunn har USA valgt det betydelig. Det tiltrekker seg absolutt mye oppmerksomhet og sponsing. Idrett kan forene mennesker. Det er sant. Hendelser som Superbowl bringer alltid lokalsamfunn sammen. Jeg liker spenningen og kameratskapet under slike arrangementer. Det skaper en morsom atmosfære for alle involverte. Har du noen gang deltatt på et livespill? Leksjon 33. Et dristig forsøk. Jeg er nybegynner, men jeg vil prøve noe nytt. Hvilket prosjekt vurderer du? Jeg tenker på å starte en felles hage. Det høres eventyrlig ut, gjør det ikke? En felles hage? Det høres fantastisk ut. Hvordan skulle vi starte dette prosjektet? Først må vi finne et passende sted. Det er mange tomme tomter rundt oss. Det er sant. Hva med å samle frivillige? Jeg kan opprette en side på sosiale medier. Alle elsker å bli med på en god sak på nettet. Det er en strålende idé. Jeg kan dele det med naboene mine også. Hvis vi samler nok interesse, kan vi holde et informativt møte. Ja, vi kunne tilby snacks for å tiltrekke flere mennesker. Snacks gjør underverker. Leksjon 34. Kunstneriske inspirasjoner. Har du noen gang lurt på Amerika tidlig på 1800-tallet? Jeg synes den perioden er fascinerende. Kunstnere begynte å uttrykke seg unikt. Nøyaktig. En kunstner som skilte seg ut var Nathaniel Currier. Har du hørt om ham?
Ja, han mestret kunsten og litografi, gjorde han ikke? Nettopp! Hans utskrifter fanger tidenes ånd. Hva syns du om dem? De er levende og fargerike. De bringer virkelig historien til live. Jeg er enig. Det er utrolig hvordan kunst kan kommunisere historier så effektivt. Faktisk! Currers arbeider dokumenterer også dagliglivet. Det er ganske spennende. Jeg liker humoren i noen av trykkene hans som American Pastimes. Leksjon 35. Omfavne utfordringer. Vi må føle oss trygge på svarene våre under diskusjoner. Absolutt. Tillit kan forandre kommunikasjonen vår. Hva foreslår du? Når vi møter uenighet, bør vi kanskje lytte først. Ja, å lytte kan gi oss en bedre forståelse av perspektiver. Og etter å ha lyttet, kan vi dele synspunktene våre respektfullt. Riktig. Denne tilnærmingen fremmer konstruktiv dialog. Hva om den andre parten er aggressiv? I så fall er det viktig å opprettholde en rolig oppførsel. Det er en klok strategi. Å forbli i ro kan dempe spenningen.